Hei, mitt navn er Ade Hegerberg, og sammen med søstra mi Andrine har vi laget vårt eget lille bokunivers, skrevet av fantastiske Harald Eeg. Første boka het På samme lag, og nå kommer bok nummer to ut, som heter 2 pluss 2 er lik 5. Vi er da profesjonelle fotballspillere. Jeg spiller til daglig i Lyon i Frankrike, og Andrine spiller i Sverige, i Häcken. Vokste på et veldig lite sted som heter Sunndalsøra. Med en eldre bror som alltid dro oss med ut, og som tøffet oss opp. Og mye av tematikken i bøkene handler veldig mye om oppveksten vår, hvor vi fant ut veldig tidlig hvor viktig det var med å ha tydelige verdier for å kunne ha tro på seg selv. Hvor viktig det har vært med samhold, å se andre og være selvsikker for å kunne få til det en vil. Så vi håper dere storkoser dere med lesingen. At dere plukker opp et eller annet underveis, som dere kan bruke til egen hverdag. Og så får vi bare si god lesing. Hallo, hallo, hallo! Andrine Hegerberg her. Søstre til Ada, storesøstre. Som Ada sa, så har jeg jo vært fotballproff i 10 år. Jeg har vært i plasser som Birmingham, Paris, spørt på PSG og Roma. Og nå er jeg her i fantastiske Göteborg. På samme lag så har vi på siste siden en øvelse om hvordan man tar innsidepassning. Innsidepassning, det høres kanskje litt kjedelig ut, men det er noe av det viktigste vi gjør som fotballspiller. Så nå skal jeg vise dere hvordan dere gjør det, og dere får tips på hvordan dere kan trene på dette alene. For det er ikke alltid man får med seg noen. Og så, når jeg var liten, så sto jeg helt på banen og gjorde dette 10.000 ganger per dag. Det er ganske enkelt, altså. Alt du trenger er en ball og en liten bag. En ting er jo at du skal treffe på innsiden av foten her. En annen ting som er utrolig viktig er at du setter stamfoten riktig. Den skal gjerne være tett, men ikke for tett så at bevegelsen blir dårlig, men så at du har litt rom. Og så er det viktig at tåa peker rett fram dit du vil at banen skal gå. Ikke her, og ikke her. Og i starten så kan man begynne å slå og føle seg litt fram. Du kan stoppe banen, tenk på hvor på banen man skal treffe, midt på, ned, og sånn. Stoppe, og sånn. Dette har jeg gjort 1000 ganger både i PSG og i Roma, og vi gjør det hver dag her i Göteborg også. Hvis du synes det blir kjedelig, så er det bare å utfordre deg selv hele veien. Man kan slå en touch, det er viktig å være klar, jobbe med føtteren. Og i fotball, man har jo faktisk 2 bein, så man må øve på det dårlige beinet sitt også. Det kan være litt kjedelig, men det er veldig verdt det. Da kan man slå, begynne på en touch, kan ta 2 touch, bruke høyre og venstre. Innside, innside. Kanskje legge den litt utside. Hvis du er lenge på det her, så skal jeg love deg at til slutt kommer det på å komme mange flere mål. For man må jo slå passninger til den som skal score mål også. Sånn er man på samme lag.